Ja, Thomas. Første omgangen så der, og annen omgangen veldig, veldig, veldig ålreit. Ja, vi sleit fryktelig i første omgang. Det var veldig vanskelig å spille mot. De ble veldig lave. Så spilte vi stort sett bare foran dem og hjemover. Og ja, vi skapte vel ikke en eneste målsjanse omtrent. Så vi tok noen grep i pausen og fikk rettet litt på det. Og fikk litt trøkk i annen omgang. Og da er det veldig sterkt å snu 0-2 til 3-2. Hva er det å være på benken da, liksom når de plutselig går opp til 2-2 og så til 3-2? Dere så jo rimelig glad ut. Ja, når vi fikk det første målet i annen gang, så er jeg egentlig sikker på at vi skulle snu det. Så spørsmålet var hvor mye det skulle bli. Men vi brant jo den ene sjansen etter den andre, og da, klart, da er det farlig og kan fort bli en kontering imot, og så er du dev igjen. Men vi greide å stå imot, og det er fryktelig sterkt å greie å snu det. Kan vi si at annen gangen var en rein sjansebonanza, egentlig? Ja, det var det, og vi hadde masse energi. Publikum var fantastisk. De skal ha mye å takke for at vi greide å snu det. Og guttene ble oppspilt når de får sånn støtte, og da er det moro. Da er det bare å snu seg og sove litt i natt, og så er det kamp på onsdag, rundekamp. Lenge siden vi har hatt fjerde runde i Drammen. Ja, det er lenge siden, så vi får glede oss over den, og så får vi se hvordan det går. Men nå skal vi nyte denne her.